Hej, här mikrofonen. Ett poddvarp nu ösning av video som släppt tabelige fyr. Poddvarp har framvis sina egna hemsidor av mikrofonen FO, men kommer ösning ut i samstarve vi tynda tjänsterna lokalt FO. Och här tror jag att jag välkända socialmedier och video och poddvarps plattformar. Vi intervjuar personer som har spennande vidan att dela och ettla avhörda meningar om inte bara kvar som helst. Mikrofonen parsta politiskt ohäft, fjälltotta och upplysande. Östning i mån till kvar som framme och i togin. Jag det botider. Välkommen. Välkommen till mikrofonen Arthur. Vi hittar Tóra vid Keldu, folkvinn i MEGD. Här sitter vi av Íslandsvennen i havn och som finner lokalen och felagnum. Og Tóra for at sige fra sin virksomhet og hva de arbeider for. Og jeg husker bare en veien da jeg sa så grønne av heimasynskjadden her fire om rettende, at det nok så avhørt punkter inni av rettende og samskifte og de tingene her. Folk som har ringt til samskifte, det rettelig nekk for landet har vi en kjensle av. Og til å skrive noe om her at det rettende som de følelsene har, og det relatert til konvensjonene til ST, om rettende til mannarettende og de tingene. Ja. Kan du forklare løsende om de punktene, hva du husker om oss tingene? Det grunnleggende i å være menneske å være for at se fra. Begge hva vi husker, hva vi mener, og øsne for at ha avvarskan av liv, som øyelig grunnleggende for oss. Og i tog samband hever MEGD arbeid vi at menna tannparsten av brekøtjen, kan jeg si, her som samskifte en togende parster. Og vi vet at øyne sammansett, til vi tar samskifte, så det bare til at sutja og at høyre og tåsa, og minnast og lese, og det faktisk også en tøl. Og innanfor alle hæsi det så imiskar avbjøringar som slett ikke alltid lujast. Så tar man tåsar om samskiftes øke, så kan det virka nok så einfalt, men det det alls ikke. Så for jeg fremja ta grunnleggende tørven av å være menneske og å kunne tåsa og samskifta, så må vi som samfunn huksa hvordan vi gjør det. Så det at tog økene vi tar arbeid MEGD. Ja. Og tar vi tåsa om samskifte og en sånn paraplyorganisasjon som MEGD, så det sånn som du sier, det blir en rettelig fjellbrøtt problemstillinger her. Altså, du har deivafelag, du har blindafelag, og du har noen andre autismefelag, så det er brøtt spektrum av forskjellige her. Og da det tåser om samskifte, hva trobladjen i praksis i samfunnet i det, for at ikke til at det skulle hava rikket ikke som det skal, eller hva har man en sånn, hva det nøyt at arbeidet og røyne avskade til politiske skipene? Hva det særlig som følelsen, eller som skrekkvinn klemmer særlig? Altså? Hvis vi ikke etter reglene og loven, så kanskje mangler ikke, og kanskje heller ikke at det peningelige sugene, men tar vi så hitja etter hva hender i verløkene, så vera foreldre og borgarar ikke møtter av en hatt, så de føler at det er nøktende. Og det det som ergrelig, halde jeg, og det et uttrykk for at vi har nekva skipene i grunnene, vi et lite land, og vi har skipene, og vi har ra, og kanskje også en politiske skipene som øyelig sammansett, her som vi mangler samskifte. Og i samskiftestrobeløkken så mangler vi etter her samskifte. Vi at skipene tåsa sammen, at borgaren føler at han får en holder tilpå, og tar vi tåsa om borgarar, så det nesten ikke en søva som lojist en her. Hvis jeg har samskiftestrobeløkker, så lujist min avbjøring skjoldan, avbjøringen kjønnen øren. Så det hever tøytning at vi bare får samstarv mellom gøyrer, vi får samstarv mellom skipene,
så at borgaren føler at han blir møtter av en holistisk nåt, at vi ikke bare et petti av noen mennesker, men at vi hele mennesker som har bruk for høldar tilbøye, og ofte vi samskifte, så det, eller var ikke om det ofte, men det kommer mer enn så fyrig at det øyne avbjøringer, som kanskje i årsøk til at som gjør et samskiftes avbjøring. Og i tog sambanden har vi nemlig vurst at vi har en velvirkende sjøndeppel i Føroyum. Vi sitter jo en øke her som vi har sjøndeppelen hesmeien, og vi har Davidhus i hesmeien, og det bjør sitt slett at Iva stod i at det pure imiske avbjøringer. Så det som vi saknar at vi mulig bruker sjøndeppelen som et døme om noe som kan virke vel, som møter borgerne rent praktiskt. At jeg har samskiftes avbjøringer, at jeg kan komme inn i et sted og føle at jeg får mett tar forløkene som halde skulle mennast. Ja, så det nok så avhverst å si at jeg lærte kan lykke halda fast sinter vi spørningen om sjøn avbjøringer. Hvis nu du har en person som har samskiftes avbjøringer, og det relateret ved sjønene, så kan det godt være kanskje i omkring at det en person som er slett blind, han ikke diagnostiserer noen egne troblag som så. Men allikevel så visste det så kanskje at det noe ved koordinasjonen i egen, som gjør han klarer seg ikke i skolen. Men ofte så får man bare inn at det er også mentalt galt, ja. Man hade så en person som klarar sig att samskifta klarar sig fylla i skolan så det att han är intelligent eller också till tandstøyla, men det kanske det också i öronen eller också i ögonen eller också här i mitten också neurologiskt. Det var nog snägt fram i milen om Karlstad-modell i fyra innanför skolan och till folk böten eller närmare vi särligen ja, en slag av tørve som er spesielle, og de får altså en undervisning som kanskje mer grundig tar man bruker til modell, ja. Men for man så ikke etter hvordan det er forvaltet, så er det lagt av en stone som er allmenne. Men ikke etter hva modellen snur seg om, så snur det seg om at foreldrene skal involvere, ja. Og at det skal være de må være aktive lottakere ute, og det kanskje viktigste brikker ute, ja. Men det blir ofta så att nej till det allmänna som står och det blir en form för institutionella låster det går efter det och föräldrarna skulle komma för väl gångt inte vara för väl vi så till liksom och så håller det också det kanske också förkälla i föräldrarna det kanske hade med inte chockar på att öj systemet kan klara för ju också. Det en spurning om räfästingar och det säger att kanskje det manglande forståelse. Jeg vil framom alt si at det er manglande samskift. At vi har donalige fagfolk av imiskon økjon, og vi har kanskje fornek for skipaner. Tog blir det fløkt. Og ta ui tåsar om Karlstad, så det nemlig foreldrene som en tøyende brikker, men fyrir hetta her badne som har bruk for tøy, så det øysne stånar, det øysne flytjartilbod, det øysne familie, og det et tilbod som hever så utskjulig større tøytning fyrir hetta badne, fyrir å kunne sia øren fra, oansett om det høyma eller ærastan, ja. Så jeg kom atter og atter til den nye støvna, at vi har fagfølge, vi har sikkursjottaner, nøktande jottaner, og vi har sernam, som nemlig, for innan høymasøyne morgen nemlig, at hitja, her ergofyrsterapi, her serfrøyinger, sernamsfrøye, samskifte, sjøen og tala, og leseradgjøring til folkeskolen. Og atter kommer vi til det, hvor føler så borgararnir at de ikke vil ha møtter. Vi doa øyla vel å sette åra hver tilbud vi skulle hava, da vi fer innan høymasøyer, så ser det øyla godt ut, og det ser man ikke allmanna versen, det ser øyla godt ut, og da vi leser det, og allikevel virker det som det et skott i middelen, tjenestene og borgere. Og anket vi firmaene hos om, for kvønn det tjenestene til, det ikke til borgere, og kanskje det et sort en virkjenning av at de som arbeider hine megen hugsa først og fremst systemet framom borgere. I ødlom føren det som flere borgere føler.
Og det vi nødt til at ta i olvara. Og det må jeg gjøre det rett, jeg har foreldre hvordan de prater, altså. Og øyne her vi at, og det ikke til at MEGD vil si at avbjøringen vi samskifte løtt at grøya, men til dømes har vi vært og vidtja en samskiftestepel i København, her som vi suttja at det virker. Og det virker på den måten at jeg kan som borgare fære inn i et tilbå, et hus, som gjør meg til rådgjøvingene som jeg skal leve, eller foreldrene til et baden. Og i Føroyum virker det i noen fører som om at det et liv i midten. Hvis du tar om nærmengar i skolen, så ser de så lekt fra selv om baden eller foreldrene. Og det vil si at du først noe liv i midten, her som vi kunne huske kunne vi en samskiftesdeplig i Føroyum, at det ble noe praktiskere. At hvis du hever avbjøring vid talene, så først du inn og først her rådgjøvingene. Og så det ligger det kommunalt nere, at det ligger kommunalt, og tjokken ligger det i allmänna, at det som vi tar de yngstokken ved er skipene tar seg sammen fram om alt, og at vi ikke skaper flere tilbå, men at vi fjølger om det som vi hever, og gjør at det er mer malrettet til hvordan vil borgaren heve det, og hvordan kan det hjelpe borgaren vi samskiften, så han får være en pastor av samfunnet. Her du finner gehørfrisen, eller har du arbeidet langefrisen her, akkurat sånne konsepten her ved en samskiftesdepel, det... Alt arbeidet har MEGD bygger av SS-8-målen om retten til øyestaklingen i brek. Og i sambanden har vi vært og gjørst det. Vi har vært i Genève, vi skukafragrøying, og øysten søgnast var vi i evneslista. Det vil si at det viser hver vi skifter limafeløgene i tjokken. Vi har 24 limafeløg i MEGD, og det viser hver øke teimeta ikke nøktan til enda Føroyum. Og her samskiftet en parster. Og MEGD altså, vi sier ikke at det skal være en samskiftesdepel, men det et oppskott fra oss fire, så vi sier ikke at det fungerer ærastan. Så hvor skulle det ikke gjøres det her? Så vi har arbeidet i noen vid tankene om en samskiftesdepel, men og vi har haft samskifte vid limafeløgene om tankene, og her som vi har vust, som jeg sier gjerne, av sjøndebelen som et døme, her som borgarar velger å kjenne seg møttir. De kommer inn av sjøndebelen og få til rådgjøving som de har bruk for. Så vi har arbeidet i noen vi hæsson, og vi vågner, altså framom alt vågner vi at borgaren får en bedre tjeneste. Så hvordan politiske myndeløyken veler at skipa det, og det opp til tøyer, men vi halter at vi hava et godt husgått vid samskiftesdepelene. Og her du finner noen utmeldinger, noen avbendinger om hva politikere og folk innenfor det politiske skipene, hva de mener? Avbjøringen vid politiske skipene ofte at tar blanda hotøk. Og har vi hørt politikere nevne hodtøk samskiftesdepel, men ofte ferdig at ivast ui hva det som ligger ute. Og jeg halde etter her at det samskifte som mangler i midtelen, politiske skipene og brekøkje. Og vi har finnet grønt ljus fra limafeløgene og arbeidet vujer vi hæsson. Og så skal sies at sjøndepelen så her, og det gledes vi om. Og de var fellet hever øysene og ikke om at torra limer, at de har en de vita best hva best for torra limer. Så det verer kanskje ikke vi ødlån, og vi ikke at brøyda nægge vi sjøndepelen. Men annars vi ødlån tøymon som heva til dømes via tåsa og via minnen og via lesa, og her det flere virkskifter her som vi hadde vilja at fagfolk hadde et negvtattere samstarv om borgare. Ja, altså, hatt det rettelig grøyt, og tar man hør om, eller tar man lærer om, og færd, og vittne til några av trobladene til dømes, det vi har ilt vi at samskifte, ilt vi at tåsa. Det nok sånne bøten som det har vi skilt. Og onkrum av dem som var dum har finnet diagnoser stendet fra en Føroyum, at de har det danskerne kallar for verbalt dyspraxi. Ja?
Og det är sån neurologisk förstörelse som gör att det inte får prata ordentligt, ja. Det blir så till att träna det så men det kräver en intensan insats innanför talepedagogik eller logopedisk insats, talvänjning. Och tillägga som att man kan läsa i Danmark om det, Sundhetsstyrelsen och så och så finns det fel i Danmark och i London, Sverige och Amerika och vad det. Men det är som att några sådana problem kanske inte blir artikulerar i Føroyum hvis man inte har några som är visst att och det är så smått. Och det är något som inte kommer fram alltså. Så det är säkert nog några sådana avbjörningar. Du tek du några så fram en så kvart det eller så. Det är ett uttryck för att vi är lite land. Och det är längt i mitten ösne där som i avbjörningarna. Men jag vill ha att jag tror det här som du säger vid diagnosen. Så det är en avbjörning i okra skipan. Det är att vi löjder efter diagnosen. Og her vi hava de som ikke får en endelig diagnose, en avbjøring. Og vi er enda ferdig lovgjeva etter diagnosen, og så sånt som lovene om allmennatrykt og tjenester har vi øysene sagt at vi begynner vi har som diagnosen. Og det vil si at det er bare erkelig at du ikke har diagnose, eller at du ikke har hese diagnosene. Så dette er en avbjøring, og råkner vi at vi i Føroyum alltid færre hava tørva at løyta til underland, til etter rådgivning. Ja, men her, altså, og allikevel hava vi avbjøringar vi, som en avbjøringar som negv hava. Så det er ikke endelig at det er bare de som hava onkra særstaka diagnos eller mangla onkra særstaka som tørva rådgivning. Men det er øysene at det er brøya. Tek man till dömes låt oss säga autism, va? Som är en sort brott. Man snackar om spektrum, va? Och hur tar diagnoserna om ja men kvart den innebär i grunden kvart det gamla definitionen på autism så var det en person som slett inte kunde nås som är födelselös och som slett inte kunde få näka kontakt vid och som inte kunde uttrycka empati eller näka som helst. Men så det gli i så sen forskningen långt den här man kan se att det har onkrum symptom där så kallar vi det autism. Men hur så näck German av medicinska kanningen alltså man ser det barn som finns diagnosen autistisk finns det nog så kött kanske. Jag säger som får den att det kött då. Kanske inte Føroyum men som måste ja. Och ja men tablet trubbelagen att det får inte medicinska hjälpen det skulle. Kanske är det allergier som gör det. Ofta har man hört om att hästen dronken den gentan har allergier. Tål inte äta brek eller hodge eller vara ute så och inte skil på och handla hon är så reagerar som och hävda så och så ser man det bara autism att han flattrar i handen eller också sitt handstål. Så avvis man för att göra några medicinskt viende person till man säger men hade det bara ut autism så vi får inte kanna några vi får inte göra några skanningar höjlan eller av narkotika allergien eller av infektionen och sådana som kommer är det något autoimmunt som gör att personen reagerar så lös? Är det virus? Är det bakteriellt? Eller är det allergier? Vad är det som gör det? Så är det också. Och allt det är med annan och sådana lär ju att lätt inte så det blir ju en sån komplicerad medicinsk historia så nästan alltså. Men vi säger för medicinska hjälp så heter det trubbelaga. Så det bara säger okej att autism så kör det bara här och så kunde det bara få sån där av plåster på svar sån där extra undervisning kanske eller något men vi smart här man fick in ordentligt gärna kan vita alltså till man klassar det som något som är mentalt eller något som är genetiskt som inte kan göras vi alltså. Har det en lagt nu neurologer i Amerika som säger att det är Arbeidet är det inte som är överfallt. Og jeg vet vel at nå har vi selv sagt at det er et problem vid diagnosen, men hinveien er det flere som finner en latta i diagnosen.
Så det ikke så einfalt at diagnosene en fortjende, eller det som har størst antydning at vi som borgare føler oss møtt. Om det så vi en diagnose, eller utan diagnose, men vi får til hjelpene som vi øye får. Så jeg kjenner flere som var nemlig løyte etter hvor jeg så. Og selv de som har et godt samskifte, høyest brek. Og her kan diagnosen, og nemlig vi vidtgjør tilbøy, som du nevner, være en øyelig lett. Så man skal så vel etter, og det også tog jeg brek og ikke blir øyelig sammansett, at det sjelden bare øynsøve som viser sannløyken. Og da du sier brek øyelig, og jeg har vært utenlands som kommer til Føroyum, så tror jeg at vi bruker noe til, vi Føroyum bruker noe til å bære brek. Hva det i grunden? Når det med brek? Hva betyr det? Til Føroyum har vi 24 limafeløg MEGD, og her det ødelslø av avbjøringen. Og for åkken har det haft tydning at vi varvøyda, for rønte vi å finne kanskje et annet år enn brek, men nå brukar vi konsekvent att bera brek. Och vi føler att det tørver att vi för att vita vad vi tar så om. Hvis vi tar som avbjøringar eller teir, så det så øyla negv. Men tar vi bera brek, så det et eller annet. I min førje det en protesa, et bøyn som fer at jeg vil virste, at jeg kan være virste og gjøre en stenon. Og for ånder det høylevaver, og for atter ånder det tilpå. Og så det bera brek en eller annen misser som gjør at du skal ha en kompensasjon for å virke som menneske. Og det jo så øyelig negv. Og akkurat dette hodet, det kunne til en høyland det at tjekke så, til ødslø av breken, ja. Så kan man ta som om diabetes brek, men det limer tjokken, og så framvis, ja. Ja, ok, så men det avhåvert øysene, og hvordan føler du at det mest viktige nu för skola och skolaverk och för allt det att det ska fungera optimalt och skvart helt det viktigaste tingen som skulle vara bättre på. Vi har nu finns en fond i januar man vi landsorskvinna och i allmänna malon och atla för i hvert fall hända tankan vågare vi samskiftesteple och vi då ösnen be en fond vi mentamalaran. Og avbjøringen tar vi som samskifte, så det her samskifte i middelrajene som også en stor avbjøring. At et raj gjør øyt, og et annet raj gjør øyt, og de vet ikke av hver nøren. Og så har vi også vurst av samskipene i åndene, som vi vil ha her som folk uraven og møtes og ta seg om brekøyde. Og så okkara telving byrja, og kanskje neste løyker å ta seg å møte landstorsfolk og vite hver de og for okken har det øyla større antydning å vite hva politiske myndeløyken hukser, og kanskje røyne at avvarska til så som vi kunne. Annars opplever vi fer etter fer at det godt samskifte i middelen politiske myndeløyken og MEGD, så det det gledest om. Så vågner at vi i kommende og kommer litt sin langere, og kanskje få omskipa nøger ting, og enderhoksa kanskje nøger ting, og hitje etter tog som vi heva. Hvordan kunne vi få det som vi langt heva av virka bedre for borgere? Det mer innenfor de voksne, eller for de bøttene som du meter at større avbjørninger for brøytinger? Jeg husker at det begge, og det også at det skott i middelen hvordan det var du erst. Da du er 0 til 1, så erst du i øynar skipan, og tatt års agent til tjejtrus, og i øynar, og så blir du i tjejtrus, og at det blir verre. Atter her hever du imiske skipaner, og jeg vet ikke, det en forklaring på hvor vi da skipa så, men det ikke til fremme for borgere, at vi gjør sånne slø av imiske skipaner. Så hadde vi kunnet gjøre det litt som det prøver videre et lydeland, altså vi burde jo åtte at funne og det av å gjøre det praktiskere hoksie. Du arbeider hartvis når vi lunsj involverer. Jeg minns, altså, til høyre navn Tóra og Keldu, så minns det var en svimjari, men til nek var han så igjen halvtid det var. Og så ble du, så du arbeider innenfor bøyra, er du ikke det bøyraspolitikk? Det siste min.
Hon ja, Gunva vi kjelte. Hon sitter i klackskar. Så var det. Ja. Akkurat. Men du var innanför MEGD och nog snäck var. Jag är innanför MEGD och är folkhögskolelärare i Östna. Så det är en god förning att ha vissare allt det. Och annars har vi varit forskvinna i MEGD. Det är 8:e året nu. Så jag huxar bara iverskipa att det händer näga av bregötsnon ofta. Jag har vilja att det händer oftare. Och att vi flyttar oss skjutare. Och till dömes akkurat nu standar vi och via om det är nu väl eller inte. Och hatta okkara futjende. Det är att politiska skipan heller inte arbetar längsikta. Vi har unga brek politiska virkesatlan i Føroyum till dömes. Här som det så kommer väl så sticker allt upp. Och det som kommer till, de kunde av nudjon få sina fingermärker. I skiljer det politiskt, men som borgare och som jeg vet ikke, avværende av bregøtjen, så hattar ikke å bjøve borgere. Ja, men det är pura samdukter här och jag måste säga att självt i Kina här vill jag säga att det är demokratiskt, det är ögonflockar här. Men här har det i ödlen för en tanfirmon, det ser mycket. Vi väljer imiska personer in och till demokratiskt i så förstand. Och här har vi en arbetsgrupp och hon fortsätter. Den nästa team kommer in om 3 år eller 4 år. Ja, men här är en plan och hon fortsätter. Men så tandlojaliteten borde man kunna haft. Solidariteten tvärs om politisk mörk och i Føroyum så att en fällskap som MEGD skulle kunna färra till alla flockarna. Så det vi föreslår att det kan hålla tid. Ja, vi tar det så och så. Ja, okej, så det är några runt så till här kanske en konsensus. Kommer vi se att det här är planen. Hade vi kunnat funnit det och tog så hej det lagt om öjet. öjet. Vi har haft knappt en fungerande plan alltså. Istället för det att förra första år eller än oftare att nu ska allt kastas om alltså så det blir ingen kontinuitet i nöken som helst. Det blir inte till och det är också nekvdyrare för skipan än att vita längsikta. Och så vill jag veta att begöj ska så ut om i 2030, 2004 och till döms bär vi utbúgvin och ödlantøy som nämligen är dorst att göra. Vid öja sätta ut och korsta längsikta kan vi dattla. Lycka åt att säga att Tóra tid har nu arbetat vi imiska malum från MEGD och jag kan ut från att det imiska limafelögnen det vill jag förutsätta att Tóra verksamhet innanför att röna att lobbya eller avska politiska skipan att det blir samskipa via MEGD och här har de väl haft nöker tid har väl varit sen några urslit alltså att han har ett årene till arbete alltså kvärt glädjas det mest om så vi tittar 8 år att kanske vi arbetar faktiskt att 2 månader också i viskipa det är det Laura Messia och viskipa någon och så arbetar vi också när vi hobor i mittenföringar och är halt jag vi kunde glädjas om erfaringar vi har akkurat nu just en kanning Olga Biskupstøv steg for en græsninger verskatland av 4 pensjonistene i Føroyum, livekår av 4 pensjonistene i Føroyum. Og hon viser nekva som vi da har tås om i det, men hon viser også til at folk som blir brek møter en rymligere samfunn i det enn de gjør det i 2006, da 4 kanningen var gjort. Og jeg halte at det er et urslit av arbeidet av øyla nekvån fronten, bæge fra AUH-feløgnen og øysene av de politiske myndløgene. Og hun viser øysene til at pendla futjarlige har vi litt okkom. Så det som vi kunne gledast om i MEGD til dømes en løs om almannatrykk og tjenester som jeg langt har nevnt. Hvis hon får virka etter atlan og får nøktande futjing, så får hon å late om tjaføringen. Det helt sikkert. Ja, det særlig viser løvene som AHR. Her det nødja atøk til dømes vedløykalsvenning nevnt ui, overhøver rehabiliteringen øyla negrement søgnast i ærene, og det viser at vi rattan ved, vi færer rattan ved, og her i rehabiliteringen høyre øysen samskiftes venningen ja. Hon är väldigt störst problem av häson men här är ju också brötingar av det och i skipa halti är att förjar gerast ett rymligare
og et bedre samfella for borgarar som bera brek. Og det skiltas nekvon imiskon instansen, hvis man kan si det. Og allikevel hava vi neka etter amal halvdige. Og hvis man kan nevne noe ordentlig uttøyselig mal, så det her vi fylltjære skipan som til steg i fire, at hvis jeg ikke kan fære til tiltøk som berende brek ønsamhet, så kan jeg ha en fylltjære vi som kommer å kjøpe svimmer til tiltøk. Og vi tar også nese skipene ved parkeringsplassen, at om jeg ikke orsker genka og lengt, så kan jeg ha et parkeringskort i bilen som gjør meg lov at parkere nær vi her som skal. Og så det nøkker vi skifter vi teksting av sending under kringvarspen som vi da har feknast om, og vil de yngste nekkfløyre hver teksta. Og det øysene og i menning. Og så det tekmast tolkingen som vil være en avbjøring til her mangler henter. Simpelthen. Så vi vågner at man finner inn til det. Så her det ikke kanskje den fortjellige parten som mangler, men mer følelsene som tolkene simpelthen. Så det altså, selv om kanskje, tar man nå for å nevne noen ting som man glad for, så det fint. Så det bare til at vi teknast om det som hender, og arbeidet etter tog som vi innskjøkken. Og det ingen løgna at vi som bera brek som kommer ut i samfunnet, og en øyla større part av okkara livet velst om de følelsene som vi møter. Så alt lover og skipaner, og det rent politiska, men det personliga hever øysni øyla større tøytning. Så hvis vi kunne arbeide av ødlom frontene sen, så gjerst et liv vi en breke godt og innhaldsrykt, høyest at vi kjenner avbjøringar i muskonsle. Tóra og Keldu, takk for det. Sjølver takk. Ja, det var det vi tatt i mikrofonene av Hesensinne. Nasta episode kommer om nekra viker. Takk for at du lurte.